hjertelig velkommen tilbake til en splitter ny video her på min kanal. I dag så reiser jeg til utlandet. Og jeg gleder meg faktisk så sjukt mye. Jeg skal reise sammen med kjæresten min. Det er egentlig våres aller første tur sammen. Veldig spennende og veldig koselig, og jeg gleder meg masse. Så jeg driver akkurat nå og pakker til denne reisen. Og jeg tenkte å ta med dere på litt av denne turen i dag. Og altså, vi skal være borte i et par dager. Jeg sier hvor vi skal litt senere i videoen, så følg med videre. Før vi går videre i denne videoen her, så må jo du selvfølgelig ikke glemme å abonnere på kanalen min. Det kan du gjøre under her. Helt gratis å abonnere. Husk også å bli en del av VIP. Bli en del av gjengen, og det eneste du trenger å gjøre for å bli en del av VIP-gjengen, det er å trykke på bjella ved siden av abonner-knappen. Vi reiser i dag klokka 2, så jeg må jo reise herfra litt før enn det. Og nå er klokka sånn, gud, hva er klokka nå? Jeg tror klokka er sånn 10 eller noe på morgenen. Vi skal ikke være borte sånn veldig mange dager, vi skal være borte i sånn 2 dager eller noe. Så jeg har tatt med meg sånn 3 antrekk til nå, men jeg kommer helt sikkert til å slenge opp i et par ting til i siste liten, som jeg alltid gjør. Så jeg har jo da en grå dressbukse med det her rosa korsett-lignende toppen. Og så tenkte jeg sånn, ok, men hvis det er litt kaldt der, så kan jeg ha en sånn hvit skjorte, litt sånn oversize skjorte over der. Den jeansen her og den brune toppen, det passer liksom sammen. Så her har jeg på en måte 2 antrekk. Og så har jeg med meg en kjole. Jeg har jo sjekket været der vi skal, og det skal jo være ganske bra vær. Bikini! Undertøy og sokker, ikke sant? Det er nødvendige. Og jeg må ha med meg passet mitt, og så må jeg ha med meg sminke, toalettsaker og sånne ting, men det tar jeg etterpå når jeg er ferdig med det. Jeg tenkte å sminke meg litt før jeg drar. Er vi egentlig klare for å dra, faktisk? Kjæresten min er på jobb, men hun fikk dra før i dag, sånn at vi rekker det vi skal. Så hun møter meg da nede i byen, faktisk. Altså, jeg gleder meg så mye. Jeg har aldri vært der vi skal. Og jeg har vært ganske mange steder i Europa, så jeg er veldig spent. Da er jeg klar for å dra. Altså, jeg må jo ta begge koffertene nå, fordi at kjæresten min kommer jo da rett fra jobb og skal møte meg i byen. Lykke til meg til det, holdt jeg på å si. Jeg har jo heldigvis bestilt taxi. Let's go! Så dere har sikkert skjønt nå hvor vi skal. Vi skal kjøre båt. Nå får vi plass til 2 stykker her. Klarer du ikke å dusje alene, eller? Vi skal til Kiel. Deutschland. Vi skal til Tyskland. Kan vi gå på dekket nå? Vi kan gå på dekket nå. Det er som å ha med seg en sånn unge på tur. Vi skal gjøre alt med en gang. Vi har liksom betalt mer for å få liksom dobbeltseng og liksom vindu og sånn. Så vi har jo sånn fancy lys utenfor vinduet, det var litt gøy. Vi har TV, det har de ikke. Og vi har hårfoner. Hørfoner. Hårfoner. Hørfoner.
i båten. Det er skummelt. Akkurat kranglet litt. Jesus Christ, Isabel! Fy faen! Nei, jeg skal svinge nå! I believe I can fly! Jeg har ikke brennet håret ditt. Åh, Gud! Nå har vi gått rundt og sett på båten litt. Klokka er snart middag, så vi skal spise middag. Så vi fikser oss til middag. Si god morgen da. God morgen. Vi er i Kiel. Klokken er 10, så vi lander nå, holdt jeg på å si. Hva heter det? Ankommer. Jamen. Legger til. Legger til kai. Så vi skal jo ha 4 timer i Kiel nå. Vi tenkte å shoppe litt, se litt. Ja, ingen av oss har vært i Kiel før, så det blir jo veldig gøy. Vi må spise frokost i hvert fall. Ja. Musikk
I wanted to. Need to cherish every moment left with you. Altså, jeg skulle egentlig ikke ha noen ting på Primark, men det ble en del shopping, og jeg hadde egentlig ikke planlagt å shoppe så veldig mye her. Men det ble jo det da. Altså, men altså, jeg tenkte å ha en liten haul. Følg med på hva jeg kjøpte. Vi er tilbake. Jo, jeg gjør det. Nei, det er styr. Bare ligg sånn. Nei! Åh, jeg må ligge under senga for å ikke syne. Nei, bare ligg der. Men jeg tenkte i hvert fall at jeg skulle gi dere en liten haul på hva vi kjøpte. Vi gikk jo først på Primark. Jeg skulle egentlig ikke ha noe fra Primark. Jeg gikk litt bananas. Vi kan starte med, altså jeg kjøpte en sånn her. Jeg lurer på hvordan vi skal få plass til alt tilbake. Men jeg kjøpte en sånn her skuffgreie til liksom sminkebordet mitt, som jeg tenkte jeg kunne... som jeg tenkte jeg kunne ha under de der leppestiftegreiene. Dere får se en annen gang. Kjøpte kjæresten min en dritkul hettegenser, faktisk. Den skal jeg låne, by the way. Den var faktisk dritkul, fra Primark, liksom. Den ser sånn ut. Og så kjøpte hun en sånn badeshorts. Jeg har jo blitt veldig glad i sånne hårklipper. Shut the fuck up. Så jeg kjøpte jo en del sånne faktisk. Rosa og gull. Det settet her med hårklipper. Litt sånn nude og brun. Og så kjøpte jeg den her hårklippa. Og så kjøpte jeg faktisk en sånn her bok. Som er litt sånn wedding planner. Så den her håper jeg bruker veldig snart. Jeg tenkte jeg skulle ha den liggende liksom, til pynt da, på liksom, spisebordet kanskje. Sånn at det er liksom, en reminder hele tiden at it's a wedding about to happen, you know. Man kan krølle håret med. Jeg er veldig spent på disse her faktisk. Jeg har sett det en del på TikTok, men jeg har liksom ikke giddet å... Men så var de på Primark, så jeg bare kjøpte de og tenkte å teste det ut. Kanskje jeg skal teste de på TikTok. Det er bare noen sånne tannbørster som vi kan liksom bruke, fordi vi bruker tannbørster noen ganger til å vaske skoene og sånn. Tannbørsteholdere, for det har vi faktisk ikke. Jeg dør litt av meg selv, men jeg kjøpte et sånt speil som jeg tenkte å ha på sminkebordet mitt. Det er med sånn lys på liksom, så det er lys rundt. Jeg visste ikke at Primark hadde sånn home section, så vi var jo innom der, og da fant jeg disse her telysholderne. Her, som jeg kan ha på badet med liksom smykkene mine oppå. Enda flere hårklipper, ansiktsmasker, sminkefjerner. Man skal typ legge sånne her inni liksom kleskap og sånn, sånn at det lukter godt. Hårstrikker, kjæresten min en skjorte. Den var også veldig fin. To solbriller. Jeg sa til hun at hun ikke skulle kjøpe solbriller, fordi... Ok, jeg har ikke sagt det før. Skal jeg si det? Det kommer solbriller på Isabel Shop. Dritkule solbriller kommer på Isabel Shop. Så følg med, folkens! De er så fine, ikke sant? De er fine. Ja. Så var vi faktisk innom en sånn matbutikk. Og kjøpte masse sånne rare ting og tysk godteri og liksom sånne ting som vi tenkte å teste på en annen video. Så abonner på kanalen for å få med dere hva som er oppi her. Det var sykt mye rart, og en ting som er sykt ekkelt, tror jeg. Noen vipper og et vitamin C-serum. Noen tannkrem og solkrem. En neglklipper. Det var faktisk alt vi kjøpte. Jeg trodde vi hadde kjøpt mye mer. Da går vi opp på dekk når båten kjører om 40 minutter. Ha det! Nå skal vi ha sex. We've been driving around, singing songs way too loud because we wanna. Picking up a lot of friends, fill up the car till it bends because we wanna. Oi, jeg glemmer at du ikke kan være med, men nå skal vi på badeland. Vi har dårlig tid, innslippen stenger om 2 minutter.
jeg glemmer at jeg ikke kan filme deg. Du ser som baby Yoda. Vi driver og ser på kattunger. Nå kjører vi snart, så kjører båten nemlig under en sånn skikkelig kjent og kul bro, som tydeligvis er verdt å få med seg, så vi prøver å gå opp til dekk da, for å se denne kule broa eller noe. Men folkene, det var så gøy å bade. Vi sklidde på skliet og hadde sånn konkurranse på skliet. Det var så gøy, men jeg kunne jo ikke filme der inne, selvfølgelig. Beklager det. Dere fikk ikke sett meg i bikini i dag, jeg beklager. Åh, så kjekk. Se på kjæresten min, se så kjekk. Siden Isabella er så treg, skal jeg skremme hun. Ah!